tresnitt, det er da, da skjærer du i en treplate, og så trykker du det over på papir. Det er tresnitt. Altså, jeg er veldig glad i tre i utgangspunktet. Tre som material. Fordi det er noe med at det er et veldig sånn varmt material. Du opplever det som levende, og det er strukturer i det. Så når jeg skjærer i det, så må du bli ett med treet. Det er det første, at du må bli kjent med treet. Du må være sammen med treplater og kjenne, så du ikke skjærer for langt eller gjør noe, skjærer deg selv. Så det er et møte mellom meg og treplater. Og det kan skjæres veldig sånn dedikert og fint, men det kan også være veldig brutalt. Og det er jo det som er fint med treet, at det blir den kraften som kunstneren er påført og som blir synlig i avtrykket. Da. Når han er skjært ut hele platen og hele bildet, så valser han inn med farge. Altså da rett og slett legger farge på glassplaten, og så valser jeg på farge på treplaten. Da har du rett og slett en nøkkelplate som er hovedmotivet, og så kan du ha mange fargeplater under som bygger opp fargene i bildet. Og det kan være alt fra 1 til 20. Japansk tresnitt er jo vel kjent for å ha veldig mange fargeplater som da bygger opp en farge. Og når fargene går over i hverandre, så blir jo, når gult møter blått, så blir jo det grønt. Så du må hele tiden tenke hvor fargene treffer en da. Den andre teknikken, det kaller han huslespillteknikk. Altså han bruker to plater. En nøkkelplate, det er den svarte. Den forteller hva bildet er, og så er det, har han skjært opp en treplate i biter som han påfører farge. Da. Når jeg har gjort det, så legger jeg på grafikkpresset med papir over, og så trykker jeg fargen over på papiret. Da. Papiret er jo, det er jo på en måte litt sånn hellig da, innenfor grafikken. Fordi du skal jo hverken knekke det, eller du skal ikke klippe det, du skal rive papiret. Og det er jo veldig viktig å håndtere det godt da. Grafikk da er det altså at det er plater som kan trykke flere ganger. Men det er jo unika hver enkelt trykk, og det kommer ofte i opplag da. Men det er selv kunstneren som velger om det er ett bilde eller 30. Jeg tror kanskje at han aldri tenker at det er noe helt ferdig, og det er jo kanskje hvis noen vise interesse rundt et arbeid jeg lager, at det er da jeg kan begynne å godkjenne det som ferdig. Jeg kan aldri si i grunn av at, eller jeg kan stoppe, men jeg kan aldri si at det var ferdig. Det gjør ikke jeg.